Jeg skjønte jeg måtte gjøre noe. Men hva? Alt lå fast. Jeg ville ikke forandre noe. Turte ikke forandre noe. Så måtte jeg. Så var det ikke mulig. Alt var galt, men alt var riktig. Jeg forsto ikke hva som var viktig. Ordene stemte ikke. Jeg var begynt å tvile. Jeg var ikke vant til å tvile, jeg klarte ikke det engang. Tenkte jeg ville ha godt av å komme bort. Komme på andre tanker. Få avstand og nye perspektiver. Det er sånn de sier på radioen, i reisemagasinene, at man får nytt syn ved å forflytte seg. At ting fortoner seg annerledes langt bortefra. Hvordan annerledes? Går noe vekk? En bruker leverte inn en reisebok om Cuba og fortalte at han hadde hatt det bra, at øya var trygg. Så lånte jeg den boka, så tilfeldig var det. Bestilte turen en dag høstmørket var ugjennomtrengelig, klokka 4 om ettermiddagen, og det ene glasset vin ikke fordrev melankolien. Katten som kom hver kveld for å få melk uteble, og jeg savnet den. Jeg hadde penger, foreldrene mine var døde, huset solgt, sønnen flyttet til Stockholm for å studere. Jeg hadde ikke noe forhold. En frihet jeg måtte benytte meg av, sa de få jeg snakket med. Gikk på nett og bestilte Cuba-tur med hjertet i halsen, men jeg måtte ikke dra. Betalte dyrt, men behøvde ikke reise. Det ble ikke billigere av at jeg dro, argumenterte jeg, og skjøv datoen vekk. Jeg ville ikke diskutere med meg selv. Det er lett å ta initiativ til sånt som ikke skal realiseres før om lenge. Jeg fikk vanskelig for å sove. Det var et dårlig tegn. Søvn var blitt gleden min. Jeg var ikke sulten lenger, måtte ikke passe vekten som før, da jeg var glupsk. Jeg var ikke glupsk lenger. Begjæret forsvinner, tenkte jeg. Men med langsomheten kom en annen form for sanselighet, som ikke kan forenes med uro. Rastløshet. En god kopp kaffe om morgenen, en vellagret ost, et godt glass vin. Kvalitet, ikke kvantitet lenger, under høststjernen altså. Nå skulle den gode kaffen drikkes under en annen sol. Det ene glasset vin inntas ved havet, sånn formulerte jeg meg. Pakket sommertøyet, fant passet fram og ble tung. Jeg hadde ikke reist alene før, alltid med kolleger eller sønnen. Flyet gikk så tidlig om morgenen at jeg måtte dra kvelden før for å rekke det. Bestilte rom på et hotell nær Gardermoen og trakk kofferten etter meg ned singelgangen en sen ettermiddag. Kjoler og sandaler, hvorfor kunne jeg ikke glede meg? Drosje til den lille, ubemannede stasjonen. Jeg traff ingen. Oslo sentralstasjon og flytoget. Ingen kjente som spurte om noe. Hva skulle jeg sagt?